Johanna, og jeg lut fattig, og det jeg lut lei av. Jeg jobber på Fattighuset som frivillig. Og felles for oss alle som frivillige på Fattighuset at vi en gang tok kontakt med Fattighuset for å få hjelp til å mestre hverdagen. Noen av oss ønsket å yte noe tilbake ved å bli frivillig. Og på Fattighuset så vi nå 25-30 personer som hjelper til med matutdeling, klesutdeling, vasking og rydding. Vi lager mat. Vi har sjåfører som reiser rundt I, og henter mat fra butikkene. Alle som hos oss gjør det de mestrer, kommer når de orker og blir så lenge de vil. Jeg synes dette jeg veldig nervøs, kjenner jeg. Du klarer deg veldig. Ja, takk. Vi bestreber oss på å behandle alle våre brukere med respekt og verdighet, og vi spør ikke hvem de hvor de kommer fra, eller hvorfor de tar kontakt med oss. Terskelen til Fattighuset ofte høyere enn Mount Everest, og vi regner med at de som kommer til oss fordi de trenger det. Fattigfolk I en sårbar situasjon, og kunnskap om fattig og blir ofte hårsåret I forskjellige situasjoner som oppstår, som det kan være veldig vanskelig å løse. Derfor det viktig for oss å møte våre brukere med respekt. Og vi bestreber oss på å øke vår bevissthet og kunnskap om fattigdom I Norge, og det igjen gjør oss til å bedre kunne gjøre en god jobb på Fattighuset, og være til stede på en god måte for våre brukere. Så jeg har lyst til å si litt om den politiske skapte fattigdommen. LO faktisk bekymret for situasjonen til alle I Norge som ikke har tilstrekkelig utkomme gjennom arbeid eller trygd, og derfor avhengige av offentlig pengestøtte for å leve et anstendig liv. Den støtte de fleste I dag får gjennom de kommunale sosialkontorene ligger langt under kostnadene for den pakke med varer og tjenester som alle må ha for å unngå å havne I en fattigdom som svært skadelig både for den enkelte og for hele samfunnet. SIFO viser gjennom sine standardbudsjetter hva som minste standard for livsopphold I Norge. Og LO mener at ingen I Norge skal ha dårligere betingelser for livsopphold enn dette. LO krever at Stortinget må gjøre et prinsippvedtak om at alle har rett til livsopphold på SIFO sitt nivå. Stortinget må sikre alles rett til bolig og arbeid og øke tilgangen på universelle og sosiale tjenester for å skape et samfunn som sterk nok til at ingen må leve I nedverdigende fattigdom. Dette slutten på et forslag til en uttalelse fra LO-kongressen I mai, der innstillingen at intensjonen I forslaget ivaretatt av LO-kongressen. Mange I LO mener at Jens og deg, Kristin, jeg som tilføyer, blir valgtaper om man ikke følger LO og fattigdomsbevegelsen I denne saken. Altså ingen I Norge med livsopphold under SIFO sitt nivå. Som fattige I Norge enten narkomane, østeuropeiske tiggere, eller eventuelt latsabber som snylter på staten og som ikke gidder å stå opp om morgenen. Men den virkelige fattigdommen her I landet, den faktisk helt usynlig. Det ingen som ser på meg at jeg fattig. Jeg både pen og ren I tøyet, jeg da. Denne gruppen består hverken av
Allikevel så jeg en av flere hundre tusen I Norge som fattig. Denne gruppen består hverken av narkomane, tiggere eller snyltere. Men vi helt vanlige folk som havnet I en vanskelig situasjon og opplever at velferdssamfunnet ikke kan gi dem midler til et nødvendig og rimelig livsopphold. Hvem som helst kan bli fattig I dag. Samtidig så observeres det at fattigdommen også går I arv. Barn som har fattige foreldre spiser mindre sunt, fordi for eksempel frukt og grønt kostbart. Grønnsaker og frukt det det første som blir nedprioritert når man blir fattig. I tillegg så ekskluderes de fra sosiale arenaer, spesielt idrett. Man kan ikke gå I bursdagsselskaper fordi foreldrene ikke har råd til presanger. Alle barn som vokser opp I en slik situasjon vil bli preget av dette for resten av livet. De fleste tilfellene av fattigdom I Norge dreier seg om relativ fattigdom. Det vil si at de primære behov dekket, men samtidig så opplever fattige å være ekskludert fra alminnelig samfunnsliv, fordi man ikke har råd til andre, til det andre tar som en selvfølge. Vi jo ikke fattige på samme slags måte som fattige mennesker I Afrika, for eksempel, eller I India. Men mange lever et liv som helt uverdig. Et eksempel på dette mannen som kom på 17. mai-feiring på fattighuset og fortalte at han ikke hadde feiret dagen på 15 år, for han hadde ikke råd til å kjøpe seg sko. Vi fant sko til henne, da. Og som stort sett så seg gjennom alle slags feiringer. EU sin definisjon av fattigdom, som 60% av gjennomsnittlig nasjonal inntekt, da har vi faktisk over 400 000 fattige I Norge, og det bør politikerne, alle dere som står her på rad og rekke, ta innover dere. Vi bor I verdens rikeste land, antagelig så bor vi I verdens beste velferdssamfunn, og da det ganske absurd at vi har et fattigdomsproblem, og at nesten 100 000 barn vokser opp I fattigdom. Fattigdom kan avskaffes hvis det finnes handlekraft, vilje og ikke minst mot blant de styrende myndighetene. Fattigfolk ikke veldig opptatt av hvilken farge regjeringen har, men at de holder det de lover, og at alle tar fattigdommen på ramme alvor. Og så jeg lyst til å si litt om noe som jeg har hørt I disse valgdebattene, for jeg følger med, skjønner du, Kristin? Og det at det blitt foreslått gratis barnehager, men det reduserer jo ikke antallet fattige med en eneste en. Økt bostøtte, det heller blir ikke færre fattige av. Senking av skatter og avgifter var de har vært inne på, men det heller reduserer jo ikke antallet fattige med en eneste en. Gratis skolebøker har blitt dratt frem, men det blir ikke færre fattige. Og hva grunnen til det? Jo, I Norge måles fattigdom I hvilken inntekt du har. Målt I prosent av medianinntekt I befolkningen. Og selv om gratis skolebøker, lavere avgifter, bostøtte og gratis barnehager senker utgiftene dine, så øker ikke det inntekten. Og dermed så blir antallet fattige helt uforandret, uansett hvilke tiltak man setter I verk for å redusere de fattiges utgifter. Og selv om alle fattige I Norge har fått helt gratis klær, mat, strøm, husly, skolebøker, transport, medisiner, legebehandling, kinobesøk, operakvelder, tannbehandling, feriereiser, hva det enn måtte være, selv da vil vi ha hatt nøyaktig samme antall fattige I Norge. Rett og slett fordi de fortsatt har samme inntekten, og det kun inntekten fattigdom måles.
Den absolutt eneste måten vi kan avskaffe fattigdom på, å øke inntekten til de som har lavest inntekt i samfunnet. Ingen andre tiltak reduserer antallet fattige i Norge. Kan jeg få lov til å lese et dikt? Nå tror jeg vi skal ta det. Okay. Dette handler jo om det.